Dette er radioresepsjonen. I det hele tatt er jo resepsjonen stedet. Radioresepsjonen på P3. Yeah! Oh! Yeah! Velkommen til radioresepsjonen, mine damer og herrer. Vi åpnet med Duffy og hennes Mercy. Og det er en stor ære og en glede å være tilbake igjen på lufta etter en lang weekend med påske. Ja. Ja. Hei Bjarte Paul. Hei Steinar Sagen. Og du har, vet du hva, vi har så mye å fortelle om hva vi har gjort i påsken, ja. At det er nesten ikke til å tru. Ja, det er helt drøyt. Det er helt drøyt, og vi har vært i hver vår kant av verden, alle tre, og vi skal snakke mer om det senere. Ja. Jeg har lyst til å begynne med å si at jeg er så jævla glad for å være her tilbake, altså. Jeg er helt enig med deg, Steinar, og ja. Jeg er så veldig glad for å se dere igjen, ja. Og så er jeg så glad for å være på lufta igjen. Ja, og så glad for at de som sitter og hører på, faktisk sitter og hører på. Ja. Jeg har lagt merke til, mens jeg har vært borte, at når jeg snakker uten å være på radioen, så føles det helt meningsløst nå. Ja. Det er ikke noe vits å snakke når man ikke er på radioen. Nei, det er ikke noe vits å snakke hvis ikke liksom 100 000 mennesker hører deg. Nei, jeg må nesten ha minst 100 000 for at det skal være noe vits at jeg sier noe. Ja, jeg er helt enig at det er kjedelig. Mm. Hvis jeg for eksempel sitter med min samboer og snakker, tenker jeg, ja, det er jo bare, hun er jo bare én. Ja. Men bryr seg om hva én mener. Ja, ikke sant? Ja, og jeg, eller ja. Mm. Så da kutter du det rett og slett helt ut? Du har sluttet å snakke. Jeg prøver å unngå å snakke. Ja. Spare kruttet liksom, til vi er på lufta. Ja, det er det lureste vi har gjort. Jeg kan godt tenke meg å ha en folkemengde rundt meg på rundt 100 000 mennesker, ja, som til enhver tid hører hva jeg har å si. For da får jeg virkelig vite hva de synes. Når det er en person, så kan det være ja, jeg synes det er bra, jeg synes det er dårlig. Men hvis det er 100 000, så kanskje 60% synes det er bra, 40% synes det er dårlig. Jeg synes det er litt stress. Betyr det at du skal ha dem med deg inn på dass og sånn også? Eller vent der ute nå, så går jeg bare inn og så... You're on fire i dag, Gurte. Ja. Hører morsom tankerekke der, altså. Ja, veldig morsom tankerekke. Ja. Får ikke 100 000 inn på litt av dass? Nei, det jeg hadde tenkt, faktisk, for jeg tenkte å løse det praktisk også, er å ha da en slags handsfree-set på alle de som går rundt meg. Aha, ok. Slik at jeg da ikke er nødt til å snakke så høyt hele tiden. Jeg vil ikke snakke i vanlig volym. Det går an også, da, hvis man ikke har lyst til å ha 100 000 mennesker rundt seg hele tiden, og ha et representativt utvalg av de 100 000, som er, jeg vet ikke helt hvor mye det er, men det er kanskje en 100 personer, kanskje. Det er vanskelig å få med seg de inn på en lite toalett også, da. Jo, men du kan gå på handicap-dassen. Ok, vi er i gang, vi. Ja. Vi skal ha radioresepsjons store tips og triks spalt i dag, og vi er jo helt avhengig av dere lyttere, som vi vet sitter på mye kompetanse. Send oss et tips eller et triks. Hva som er definisjonen på tips eller triks, det har vi vel egentlig ikke, vi har ikke definert det. Det skal jeg slå opp neste gang. Men send det til oss, 1987, kodord er resepsjon, og det gjelder da SMS. Mm. Eller man kan bruke e-post, rrkrøllalfa.nrk.no. Jeg har funnet et nytt begrep som det ikke er lov å si her i radioresepsjonen, som jeg har funnet i løpet av påsken. Ja, kan ikke du si hvor du har funnet det også? Jeg så en DVD med stand-up-komedie av Robin Williams, denne søte Hollywood-stjernen, som egentlig er ganske grov i munnen. Og han sa noe, et begrep som man bruker gjerne etter man har sagt noe grovt, for å liksom understreke det, og som jeg synes vi skal holde oss for god til her i resepsjonen, og det er hamna, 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 hamna. Hamne, hamne, hamne. Da kan ikke heller si at vi bør si det mer, for jeg synes det er såpass gøy å si. Hamne, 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 hamne. Du bruker omvendt psykologi på den måten. Kanskje. Hamne, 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 hamne. Jeg synes vi skal la være. Vi får se da, vet du. Vi får se, Tore. Jeg tar det bare. Du bestemmer jo ikke, du. Nei, jeg gjør ikke det. Jeg bare legger frem forslag, akkurat som i parlamentet. Jep. Da er vi i gang. Dette her er Scouting for Girls og låta Elvis Ain't Dead. Dette her er skikkelig radiopop. Radioresepsjonen. Yes! Scouting for Girls lever fortsatt i en slags fantasiverden. Elvis Ain't Dead, og det beklager vi, men det er han. Ja. Er det kanskje de som hører på, altså de yngste lytterne våre, aner sikkert ikke hvem Elvis er engang. Nei. Elvis var vel den som oppfant rocken på mange måter, vil jo veldig mange si. I tillegg så hadde han et spise- og pilleproblem, har jeg forstått. Og så var han i militæret en periode. Ja. Og så var han i fengsel en periode. Og så var han det. Var han ikke det? Jeg tror bare han lagde en sang om fengsel. Jailhouse Rock. Jeg har i hvert fall sett en video hvor han spiller Love Me Tender i en fengselscelle. Men det ser vel ikke ut som en ekte fengselscelle, akkurat den videoen her, tror jeg. For meg, jeg kjøper den illusjonen. Altså, sånn var fengselet på 50-60-tallet. Det var gitter, og det var seng og madrass, køyesteng, og han har en gitar der, det er kanskje litt forverdig. Ja. Stripete fangedrakter og sånne svarte kuler på beina. Han satt ikke i fengsel, nei. Men han er fra Kanada i hvert fall. Nei! Ja, nå, Tore, nå driver du jøn. Ja, det er jøn for kongen. Gjør det
gjennom deg selv, fordi du så feilaktig på et tidspunkt sa at Bruce Springsteen var fra Canada. I fullt alvor sa du det. Og det er noe du flaust du har opplevd her i P3. En gang så tisset jeg på meg under en Lucia-avslutning på barneskolen, og det er det nest flaust jeg har opplevd. Ja, jeg var på, i barnehagen faktisk, så så ille. Nei, det var ikke jeg husker jeg dreit meg en gang. Jeg var egentlig ferdig. Jeg var blitt sturein. Og så var jeg i barnehagen og hadde det så gøy. Satt på dumpuske, bare seg buksa. Ja, det er fort gjort. Ja. Ja, men det er den der følelsen. Når du kjenner at det, du kjenner at på en måte underbuksa de utvider seg og buksa de utvider. Det er som når du heller svele på en stor panne, så er det først er det jo bare rømme, altså jeg mener en tykk røre. Røre. Det er ikke rømme. Da roer du deg. Kan man rømme i. Børte, nå har du spist litt for mye Orbit. Ja, det har jeg. Ja. Det er røren, og så klemmes den flat av tyngdekraften. Og det er mye av det som skjer når man bæsjer i buksa altså. At den klemmes flat av tyngdekraften. Ja, i tillegg til din egen kraft og kroppsvekt. Ja. Men det, sånn at det er jo det vi har lært etter hvert som vi blir større, at når vi har det ekstra gøy, så må vi knipe ekstra hardt igjen der nede. Ja, ja. Jeg vet hva, under disse sendingene med radioresepsjonen, så kniper jeg som bare det. Ja. Jeg har det så gøy, jeg kniper og kniper. Ja. Vi skal egentlig snakke om hva som har skjedd i løpet av påsken, vi. Ja. Og til å, kanskje vi skal begynne med deg i dag, Tore. Men, har du glemt, har vi nevnt at det er supertirsdag? Nei! Det er jo supertirsdag hver eneste tirsdag her, så alle vet det. Tore, hva har skjedd i løpet av påsken? Ja, det har skjedd helt fabelaktig mye forskjellig. Jeg har vært i et helt annet land, nemlig Amerika. Amerika er vel, nå skal jeg flisespikke, Amerika er vel en verdensdel. Ja, jeg har vært i en helt annen verdensdel, nemlig Amerika. Ja. Og jeg har vært i hjembyen til Bruce Springsteen. Og da snakker jeg ikke om Toronto, men New York, eller New Jersey da, som ja, akkurat, kommer fra, men det er jo like ved. Ja. Ja da, det har faktisk vært, helt fantastisk, og jeg har sett utrolig mye, som nordmenn kanskje aldri har sett, fordi det ikke har vært så langt hjemmefra. Det er mange som ikke har vært i New York. Man tenker sånn der, når man er som ung og hip og sånn som det du tror at du er, ja, er. Så tror man at alle har referanser til New York, men det er ikke alle som har vært der, vet du. Jeg har ikke vært i New York. Nei, det er høye bygninger der blant annet, som man ikke er vant til. Og det var en grusom kranulykke der, mens jeg var der. Ja, vel, flere mennesker mistet livet, og alle newyorkerne syntes det var veldig trist. Ja, men det er amerikanere, da. Ja, men ja, det var ikke trist for meg, men jeg har ikke noe forhold til de, ikke sant? Jeg kjenner jo ikke de. Nei, du kjenner jo ikke de amerikanerne. Nei. De dør jo som fluer over hele verden, amerikanerne. De gjør det. Det er jo blant annet 4000 drepte soldater i Irak nå. Ikke sant? Det feiret de i går, tror jeg. Ja. Og så var det... nå ble det noe helt annet. Nei, men interessant. Så var det mellom 80 og 1 million irakere som hadde dødd. Men det var bare sånn litt helt nederst på slutten. Ingen nordmenn blant de skadde. Jo, men så New York var fantastisk. Det var fantastisk. Jeg kjøpte meg flere skinnprodukter, blant annet... Nei! Åh, skinn, det varer, vet du. Jeg blir bare finere og finere. Jeg har kjøpt meg en herreveske. Ja! Er det sant? Ja, det er ikke en herreveske som kan ligne på slike som keepere bærer handsken sin i, men en litt større variant som man slenger over skulderen. En skulderveske, vil jeg kalle det. Skulderveske, eller citybag, som jeg også har hørt at det kalles. Mm-hmm. I hvert fall så er den av merke Hugo Bosca. Og ikke Hugo Boss. Nei, ikke Hugo Boss. Dette er en annen produsent, en italiensk faktisk. Tulleprodusent? Nei, jeg tror ikke det er tulleprodusent. Høres som tulleprodusent. Ja, tulleprodusent. Hvor dyr var den vesken da? Var ikke så ille dyr, skjønner du. Nei, så det er nok en tulleprodusent. Ja, det tror jeg, ja. Ja, jeg er kanskje en tulleprodusent. Ja. Kjøpte meg lommebok i samme merke. Nei, så det matcher. Ja. Men, for jeg har sett vesken, jeg. Stemmer. Den er blank og brun. Ja, Den er kanskje blank til å lage. Og det er nok noen år til den blir sånn slitt, sånn som du har lyst til at den skal være, Tore. Men jeg... Du må bruke den veldig voldsomt og røft. Han har jo årene foran seg. Ja, det er ikke for sent for meg å slite ut en skulderveske eller en sittebag. Skal jeg ta litt om hva jeg som har skjedd i mitt liv? Hvis du vil nå... Nei, har du mer? Nei. Jeg har kjøpt meg en ny ski. Det er sant, og jeg har vært på fjellet og gått på ski. Nei. Flere mil på ski har jeg gått. Fysø. Og det var nydelig føre. Det var den morsomste jeg har gjort en påske på lenge. Mm. Så bra, du har fått masse farge også, Steina. Du ser godt ut, du har vært ute masse i frisk luft. Ja vel. Ja, jeg kan ikke se at du har fått farge. Ja, du har det. Nei, du har ikke det. Jeg vet, har jeg fått farge? Du har fått farge, ja, jeg insisterer. Ja. Jeg ser ikke det selv, ikke sant? Men jeg har sikkert tatt av litt også. Hvis man insisterer, så må man nesten gi seg, føler det. Ja, det må du. Ja. Men møtte du noen på din vei? Jeg møtte andre skiløpere. Det er det du lurer på. Ja. Ja, jeg møtte i det andre sporet, som gikk i motsatt retning, så møtte jeg jo folk stadigvæk, som man hilser på da.
Ja. Hei sånn, sier man. Og så sier jeg, hvorfor faen hilser du ikke hilser på meg? Jeg kjenner ikke deg, sier jeg da. Ja, ikke sant, ja. Ja, men det er jo en egen etikette på fjellet når man går på ski. Da skal man hilse på hverandre. Men det er litt irriterende når det er veldig mange skiløpere du møter. For å si hei, hei, hei. Du blir føler som en freak etter hvert. Vi skal minne om vår e-postadresse. rrkrøllalfa.nrk.no. Send oss tips eller triks, eller send det til sms-tjenesten vår. 1987 koderesepsjon. Og snart skal vi snakke om hva Bjarte Paul ekstravagant Kjøstheim har gjort i løpet av påsken. Det er bare å glede seg. Det er bare, for dette her er gøy. Vi skal høre Metallica og Nothing Else Matters. Det er bare å klede seg, gutter. På supertirsdag, gitt. Ja, supertirsdag. Supertirsdag. Metallica var det, Nothing Else Matters i radioresepsjonen på P3. Og nå skal vi få høre en historie litt utenom det vanlige. Ja. Fordi Bjarte Paul Tjøstheim, du har vært så ekstravagant i påsken at du har dratt til Barcelona! Barcelona! Fortell, Bjarte, hvordan var det i Barca? Ja, det var kjempegøy. Det var utrolig mange andre som hadde bestemt seg for å gjøre akkurat det samme, så det er jo kanon mye folk der hele tiden. Det var ikke originalt. Hæ? Nei, det var ikke originalt, nei. Det er veldig vanlig at det bare slår den. Ja, det visste jeg. Visst mange nordmenn, ja, mange svensker og dansker og ja, forskjellige. Men det som var det mest spennende, synes jeg, med hele turen, var det at jeg var så heldig å komme over en sånn en prosesjon på langfredag. Prosesjon? Ja, altså når de går med sånne svarte Ku Klux Klan hetter, vet du. Og Klan, det må være omvendt Ku Klux Klan, tror jeg. Ja. Hva gjorde de da? Nei, de gikk i sånn barbeint i lange sorte kapper og sånn tørkel over ansikt og ja, sånn som Ku Klux Klan gjør. Bare de var sorte, altså. Ja. Og så dro de på kors og gikk barbeint og hadde lenker mellom bein. Det gikk de barbeint, eller? Ja, de gikk barbeint. Helt sykt. Ja. Og så bar de på digre sånne Maria-figurer. Hadde de laget de korsene selv? Eller det tror jeg sikkert. De bruker... Men var det sånn, fordi når jeg har sett flere forskjellige sånne påskefilmer og sånn, om da Jesus bar korset sitt, så er noen kors er veldig fine, som man ser som, her brukte skikkelig ordentlig plank, og noen ser noe rufset ut. Hvordan var korsene i Barcelona? Disse var helt perfekte. De var ferdig malte til og med, så de var malte i sort... Beisa antagelig, ja. Så det var nok sikkert fabrikklaget, vil jeg tro. Men hvem var disse, og hvorfor gikk de i prosesjonen på langfredag? Jeg vet ikke. Er det de tre vise menn, eller er det... Nei, det er vel på grunn av at de skal liksom feire langfredag og påskebudskap. De feirer langfredag? Ja, eller den verste dagen i året. Ja, den verste dagen, ja. Og så gikk de, var det sånn massevis av trommer, vet du, som spilte. Massevis av trommer? Massevis av trommer, ja. Hadde de trommer på Jesu tid? Trommer de når Jesus dro korset? De hadde ikke digre slagverk med sånn dobbelt store trommer og sånne ting, men jeg tror de hadde slags trommer på den tiden. Ja. Men dette tror jeg noe katolikken har funnet på etterpå, at når de drar disse korsene gjennom byen, så må de ha et eller annet action i tillegg, så da har de funnet på vi setter i stand et skikkelig trommekorps. Men nå skal jeg stille et spørsmål som jeg er sikker på alle lytterne lurer på også. Ja. Så du noen som hamret spiker gjennom armene hendene sine? Nei, det så jeg ikke. Nei, dessverre. Men er det en tradisjon som de pleier å gjennomføre i Barcelona på langfredag? Nei, jeg tror ikke det. Nei. Jeg så noen greier på internett. Hvorfor du trodde at alle lytterne ventet? Nei, men fordi alle tenker, de bare da skal du korsfeste, sånn sikkert. Men jeg så jo det, var jo hvor det var på Filippinen eller noe sånt, hvor de driver og spiker hverandre. Det synes jeg var stygt, det. Jeg synes ikke det er noe særlig. Men tror du noen som har behov for å ta den helt ut, liksom, når vi først liksom går og bærer på dette korset gjennom byen, hvorfor ikke kjøre full pakke, spikre meg opp i samme slengen, liksom? Så bare stå der da, å nei, jeg våknet nok tidlig, og så hadde jeg så lyst til å bli spikret opp på et kors, og så bare står du der, og nei, nå kommer faktisk spikeren og hammeren, og så spikrer du opp, og så bare, det er dritvondt! Ok, Jesus har døde for våre synder, ok, men dette her var... Men så vidt jeg har forstått på de filmene jeg har sett fra Jesu tid, altså ikke som er fra da, for det hadde jo ikke film, men da har jeg sett at han henger jo faktisk ikke etter disse spikerne. Han står på en liten påle, altså så grusomt var det ikke. Ja, men det som de pleide å gjøre på den tiden, det var jo det at når de hadde hengt en stund på korset, så pleide romerne å gå bort, og så pleide de å knuse leggbeiner. Sånn at de skulle, dø fortere. Men det er skikkelig dårlig gjort. For at de skulle bare knekke under det. Ikke sant? De gjorde det, ja. Det er litt som det der når du blir for ivrig, ikke sant? Og så bæsjer du buksa, så er det tyngden. Tror du romerne bæsjer buksa også? Eller tror du Jesus? Nei, det er han hadde jo bleie på. Ja, han hadde jo bleie på. Men uansett, det var litt blasfemisk. Men de gjorde ikke det med Jesus.
Nei. Så bra da. Men de knakker ikke leggene til Jesus? Det var det jeg mente å si, ja. Okay. Men ellers, Barsha, du har blitt brun og fin, nydelig. Tusen takk. Synes du får større baller også? Eller er det trang bukse? Du får det når du tar til Barcelona. Gjør det? Ja, det er varmen, vet du. Ja. Ok, men takk for fine historier, alle sammen. Bare hyggelig. Fortsett å sende tips og triks, folkens. 1987 kodord er resepsjon og rrkrøllalfa.nrk.no. Det er plass til flere, altså. Absolutt, vi har fått inn ganske mange, men ja, vi trenger flere. Vi skal høre The Ting Tings. Dette her er Great DJ. P3. Dette er P3. Humororkestret Turboneger der med den ironiske låta Sell Your Body to the Night. Og det er penger i kassa dette til Håkon Morslett som har skrevet biografien. Mm. Og det er også penger i kassa til Turboneger som da også får royalties fra boksalget. Men det er vel strengt tatt kriminelt også å selge kroppen sin... Har det blitt det nå? Nei, kanskje ikke det har blitt det. Jeg tror de skal prøve å fremskynde den loven om at det skal bli forbudt. Hvorfor skal det egentlig? Det vet jeg ikke. Nei. Men i hvert fall så spiller ikke det noen rolle for Håkon Morslett. Han får pengene sine uansett. Han får pengene sine uansett. Så lenge han får spilt nok Turboneger her på radioen, bandet som han er inhabil når det gjelder saker rundt, så går nok det greit, skal du se. Det blir nok salt i grøten neste år også, og men, julegaver under tre. Skal jo sies at vi elsker jo Turboneger vi også. Mm. Ja. Vi elsker jo Håkon Morslett også. Vi skal ønske vi kunne få noen prosenter også av boksalget, for det har jo solgt 10.000 av bøker, den Turboneger-boken. Det er vel det vi egentlig er ute etter. Vi er bare misunnelige, ja. Rett og slett. Enkelt og greit. Enkelt og greit, ja. Vi skal til den store og fantastiske tips- og triksspalten, og vi har fått inn enormt mange tips- og triksspalten. Send flere, 1987 kodeord og resepsjon. Her kommer jingeren, kom igjen. Hei. Nei, er det sant? Er det mulig? Ja, vi gjør jo hverdagen mye enklere. Hele greia, liksom. Vi må altså skal begynne å gjøre. Det er bra tips, altså. Tips og triks. Ja, vi er i gang, og jeg tenker sånn, når vi får inn tips og triks som er tips og triks om ting jeg vet fra før, altså kjente tips og triks, så tenker jeg, det er ikke noe vits å ta de på lufta, men selvfølgelig er det jo det. Dette er jo ikke en spalte som er for meg, det er jo for dere lyttere som hører på, og for at dere skal få en enklere hverdag og et enklere liv. Jeg vet ikke om følgende melding vil gjøre at dere får et enklere liv der ute, men det er i hvert fall litt moro. Ja. Og dette her, dette tipset kunne jeg fra før, og det er fra Christian von Fisk. Hei, Christian. Fondfisk. Han skriver, hei Sveits, ville bare... Han er en slags humorist, hverdagshumorist, Christian Fondfisk. Går jeg utifra på ordlyden på tekstmeldingen, så virker det sånn. Hei Sveits, det er så gøy. Det er lettbeint, Christian Fondfisk. Ja. Veldig lettbeint. Jeg vil bare minne om alle, jeg vil minne alle på det velkjente bakepulver og vann i kinderegg-plastkula. Lenge siden nå, men Guri Malla, så gøy det var i sin tid. Vet dere hva jeg snakker om? Nei, jeg aner ikke hva jeg snakker om. Det er, trikset er da altså å ta bakepulver og vann opp i halvdelen av et altså kinderegg, altså innematen i et kinderegg. Nei, ikke sjokoladen. Det var lett meg enn du i dag. Nei, det er ikke ment som humor i det hele tatt. Ok, nei. Ikke sjokoladen, vi snakker da om den plastkula. Mm-hmm. Han nevner også plastkule her i e-posten sin. Plastkule. Så heller du det opp, og så lukker du igjen så fort du kan, og så lar den ligge litt, og så eksploderer den. Nei, er det sant? Yes. Hva er det med dette bakpulver? Man hører så mye fantastiske myter rundt dette utrolige stoffet. Bakpulver er jo en slags gjær, ikke sant? Man bruker jo ikke både bakpulver og gjær ofte. Nei, så hvis man har lunkent vann og en klump med gjær oppi det samme esken, så vil du få den samme effekten. Det er ikke en eske, det er en plastkule. Ja, kanskje. Jeg vet ikke. Dette får jo folk teste, da. Fy søren. Det skal jeg prøve. Skal du det, eller ja. Er det bare noe du sier for nei, hyggelig på flytterne? Nei, ja. Målt von Fisk? Nei, vi skal prøve det. Okay. Jeg kan komme med et tips som kommer fra Bjørn fra Suldal. Hei, Bjørn. Jeg tror det heter Suldal. Suldal, ja. Whatever. Det er taco-tips, og det går på at man skal erstatte vattnet i taco-kryddermiksen med krem fresh. Gir en aldri så liten kulinarisk opplevelse, sier Bjørn fra Suldal. Vi leste jo opp denne tekstmeldingen under Turboneger-låta til Bjørte, og sa, hva? Hva er det? Og så hadde du glemt jo at det er vann i taco. Det er veldig mye vann i taco. Ja. Det er cirka halvannen desiliter, tror jeg. Det er faktisk mye mer enn det. Er det det? Nei, det tror jeg. Det ligger på rundt en desiliter. Det ligger på rundt en desiliter, ja. Jeg hadde glemt det. Jeg tenkte på lasagne. Ja, jeg er det. Men jeg tenker, jeg har jo ikke testet dette med å ha creme fraiche oppi, men jeg vil jo anta at det blir veldig, hva skal jeg si, ikke så flytende av det. Sjukt, ja. Men du trenger, for så vidt jeg husker, fra sist jeg lagde taco,
så skal det jo koke en stund etter at man har hatt vann oppi, for det skal jo ut igjen dette vannet. Mm. Så hvis man kanskje ikke lar det koke så lenge, hvis man har creme fraiche oppi, så... Du er så klok. Ja, ja men du var jo inne på noe også, Steina. Hvis du er så dristig og kanskje prøve å bytte ut vannet med creme fraiche i lasagnen også, som du sa, det kunne være spennende å prøve. Jeg får litt mer chunky lasagne. Ja, ikke sant? Mm. Chunky lasagne. Kan man ikke bare bytte ut vann med creme fraiche i alle retter da? I saft også, saft og vann. Ja, det er ikke sikkert det er så galt. Og hvis det funker, send tips om det til oss da. 1987 kode resepsjon. Du er nesten ironisk ut, Seina, men du mente det. Prøv det, test det. Nei, jeg hørtes det ironisk ut, kanskje. Nei, ja, litt. Skal ta et tips her. Har du data? Har du fått PC nå, Bjørte? Nei, jeg lener meg over Tores fang. Mm. Oi, sånn. Det luktes, det luktes. dette ja, kommer fra... Humor. Nok. Her kommer tips fra Kjåkon. Hei, Kjåkon. Hei, Sveits. Hvis du skal måke snø, hvis du tar og voks spaden med sterillys for å unngå at snøen kladder. Ja, eller sterillys, spaden med sterillys, er det vel egentlig? Ja, ok, ja. Mm. Sterillys, spaden med sterillys, og da vil den ikke klebe. Ja. Jeg har aldri opplevd at det kleber seg så innmari. Hvis det er litt våt snø, vet du, Tore, så kan det klebe seg litt grann. Da går det noe salt også, da. Salte spaden? Nei, jeg tenker på snøen. Ja, hvis det er veldig mye våt snø, altså hvis det er en meter med våt snø, da ler du ikke. Nei, det gjør ikke det. Men hvis du vil, så kan du bytte ut snøen med creme fraiche. Ja, jeg synes, jeg bare tenkte, ødelegger du humoren i programmet? Ja, nei, det er innenfor. Takk skal du ha. Jeg skal ta et triks her fra en gutt. Han er vær og 22 år. Ikke noen navn på gutten? Han vil helst ikke ut med navnet sitt. Det er jo derfor han signerer med gutt vær 22. Han vil ikke ut med navnet sitt, men han vil ut med stjernetegn. Det synes jeg er spesielt. Kanskje det? Veldig privat. Ja. Dette er et tips om et triks for å få raskest mulig. Er det manusbasert dette? Ja, egentlig. Dette er et tips om et triks for å raskest mulig tømme innholdet i en flaske. Altså ikke drikke, men tømme ut i utslagsvask eller på bakken. For det ønsker man jo ofte. Hvis man for eksempel er i en konkurranse på fritidsklubben, som jeg har vært i flere ganger, ja. Så er det ofte sånne type ting. For eksempel, tøm denne flasken fortest. Hvilken fritidsklubb er det du går til, Tore? Jeg sogner til Hallagerbakken fritidsklubb. Fortsatt. På Randabak så hadde vi noe som heter O-klubben. Det var fritidsklubb så du sånn på onsdagen. O-klubben? Ja. Ja, ja. Ja. Nei, jeg gikk litt mellom Loven og Hallagerbakken fritidsklubb. Jeg var medlem på Hallagerbakken, men så kunne jeg gå til Loven hvis jeg ville oppsøke bråk. I hvert fall, så hvis man kommer over en konkurranse. Man skal tømme flaske fortest mulig. Så har gutt hver 22 et godt tips om et triks. Mens du heller, roter håndleddet hurtig noen ganger, som når en visper krem, da vil det dannes en malstrøm i flasken, og innholdet vil fosse ut. Er det det som er malstrøm, ja? Altid lurt litt på hva malstrøm er, skjønner du? Ja, det er mange som har lurt på det, og nå har de altså fått svar på det. Bra. Jeg vil bare sende oppfordring til alle som hører på, og som har mobiltelefon eller e-post. Hva, Tore? Hvilken fritidsklubb sogner du til? Nei, jeg er Hallagerbakken. Du er det du er. Men jeg var på Loven også, tegnefilm noen ganger. Mm. Hentet du var på Åsbråten også, bare for å oppsøke bråk? Nei, det var jeg ikke. Jeg var ikke noe sånn, jeg gikk i speideren, jeg vet du. Ja, 1987 kodord er resepsjon, eller rrkrøllalfa.nrk.no. Dette her er Adele og Chasing Pavements. Dette er radioresepsjonen. Ja, nå skal jeg se et øyeblikk. Radioresepsjonen på P3. Er det sant? Er det mulig? Ja, vi hører jo hverdagen mye enklere. Ja. Hele greia, liksom. Oh, ja. Hva skal jeg begynne å gjøre? Na, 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 na. Na, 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 na. Det er bra tips, altså. Na, na, na. Tips og triks. Ja, det er den trivelige og praktiske spalten tips og triks du hører på akkurat nå i radioprogrammet Radioresepsjonen, som er et lettbeint underholdningsmagasin som går hver mandag, tirsdag, onsdag og torsdag her på P3. Det er en som har sendt inn et tips, eller man kan også kalle det et triks. Det er fra en anonym, og det er årsaker til det, fordi hvis dette er sant, så er det helt fantastisk. Mm. Det her er enda et bakepulvertips, skriver vedkommende. Mm. Spis en teskje med det en time før fysisk arbeid eller lignende, fungerer som doping, meget prestasjonsfremmende. En teskje bakepulver, cirka en time før du skal utføre fysisk arbeid. Helt utrolig hvis dette er sant. Dette her, men det er så trist, for vi har aldri testet det, for vi driver aldri med fysisk arbeid. Kan vi ikke gjøre det i morgen, prøve å spise en teskje med bakepulver en time før vi skal ha sending i morgen? Det er ikke fysisk arbeid det da. Nei, men det er arbeid. Og det er prestasjonsfremmende, står det her. Ja, vi prøver det. La oss prøve det i morgen. Bjørte, du får kjøpe en sånn bakepulvergreie. Ok, det. Ja. Eller ta med hjemmefra, for da har du sikkert masse av, tenker jeg. Ja, det kan du være sikker på. I kinosalen der hvor du bor. Ja.
Ja. Du skriver opp det, ja? Bakepulver. Bakepulver, ja. Jeg skal ikke skrive opp etter... Du rabler bare... Det står ikke bakepulver, det står bakepulver med store bokstaver. Det noen små bokstaver, faktisk. Det noen som... Er det noen som har lyst til å skrive inn eller sende inn post til oss, altså fysisk post? Post. til oss. Så hvis man har lyst til å gjøre det, så kan man sende det til radioresepsjonen på NRK P3, Bjørnstjerne Bjørnsons plass 1. Må man ha med det? Nei, det valgfritt. Okay. Bjørnstjerne Bjørnsons plass 1 i parentes og 0340 Oslo. Du skriver bare... Du, med du kan merke det med... Tips. Tips. Ja. Hvis det er det, da. Ja. Eller triks, hvis det er det. Ja. Bare skriv tips og triks. Merk konvolutten med hva du vil. Skriv Gjøran Sørlott hvis det er det du har lyst til. Jeg tror du kom frem likevel. Det. Du har, blod, har helt blod på det. Mm. Ja, det var bare det. Vær så god. Videre. Ja. Der er noen som foreslår at vi skal droppe vann generelt i tacoen. Det blir masse tacotips dette her. Men, for da blir tacoen mye mer spenstig og sterk og mye mer krutt i den. Hvis bare droppe vann, creme fraiche og hele pakken. Du kan ha litt vann, tror jeg, bare for å få blandet det tørre pulveret inn. Det tror jeg kan være lurt, altså. Ja, men seriøst, hallo. Du kan ikke bare... Du har sett hvordan kjøttdeigen blir når du bare heller pulver oppå, så ja, ja. Blir det bare sånn, oi, det kjøttdeigen med pulver på. Men jeg tror han som sendte inn dette tipset, mente at du ikke skulle ha vann i det hele tatt. Ja, men... Jeg, tar du kjøttet av, tar du kjøttet av plata når du blander i pulveret? Ikke alltid, Tore. Ikke alltid. Bare noen men da skal, noen da skal jo en spise skje med smør oppi også, så det kan, hvis du tar... Står men hvor bakken. Står den? Det står på bakken. Jo. Jo, men dere har ikke lest bruksanvisningen. Vi har lest bruksanvisningen. Det ikke noe smør. Du skal en spise husk, skje... Husk, husk smør da! Husk smør da, kjære! Husk når, taket, når du bruner kjøttet inn, så står det at du skal ha en spise skje med smør i. Tror du meksikanerne kinner smør bare for å ha i tacoen? Nei, det gjør kanskje ikke det. Nei, for de har ikke butikker i Meksiko, vet du. De må kinne der. Så, men prøv å ta vekk smøret og vannet, så skal vi se hvor spennende det blir. Ja, men smør og creme fraiche høres jo litt spennende ut, det blir jo litt annen type rett igjen. Og bytte ut vannet med smør, Bjørte, sånn flytende melange. Ja, det må være sant. Ja. Ok, vi går videre, vi. Ja. Og dette her er et tips fra Torun som er løve. Hei Torun. Dette er en litt lang sms, men likevel, her kommer den. Hvis du ikke har råd til frimerke, skriv avsender pluss navn og adresse til den som skal få brevet på baksiden av konvolutten i stedet for på forsiden. Da tror posten at du har glemt å skrive navn til mottaker og sende brevet i retur, men de tror det er til deg. Men der blir lurt, for da sendes brevet gratis til den du vil skal få kortet eller brevet. Dette er dagens tips. Ja, det er dagens tips. Lur posten. Det er blodsugere i posten, altså. Mm. Men så det kan du jo gjøre når du skal sende post til radioresepsjonen, for eksempel. Ja, det kan man gjøre. Ja. Lurt. Det var faktisk klokt. Mm. I tillegg til blodet som du skal helle på. Ja. Ja. Jeg tenkte egentlig at du skulle skrive med blod, ikke helle på. Sånn, ja. Ok. Det er kommet et tips her fra Kolon. Hei, Kolon. Eller i hvert fall så står det bare Kolon først, så jeg kaller vedkommende for det. Om du er ute og sykler og hører på musikk, ta alltid på deg pannebånd eller lue, da unngår du at vinden kommer inn i ørene om du hører, og du hører musikken mye bedre. Men du skjønner hva vedkommende mener her, Tore? Ja, og jeg skjønner. For jeg har godt hørt på iPod, unnskyld, MP3-spiller, en rekke ganger, og i vind, ja. Og det er ikke noe særlig det, at du bare... Så hører du musikk i bakgrunnen. Jeg kjenner til problemet selv, ja. Ja. Så, eller de fleste som har gått med ørepropper i ørene, ja. Kjenner vel til dette problemet. Mm. Så ta på et morsomt pannebånd. Kanskje du har et gammelt milk-pannebånd eller et eller annet. Mm. Ta det rundt ørene. Solskjerm fungerer vel også? Så lenge du har det over ørene. Mm. Jeg tror gaffateipe også hjelper hvis du ikke har pannebånd. Det sånt. Var mer humortips igjen. Ja. Det er vondt å rive av, vet du. Ja, det er sant. Helt klart morsomt tips, altså, Bjørte. Mm. Det er lov å ha... Jeg legger til meg, altså. En litt lettbeinthet også i tips- og triksbolten. Skal det være lov det? Ja, ja. Der satt du i gang en sang, Tore. Jeg gjorde det. Og det er ingen ringere enn Michael Jackson. Jeg tror ikke det er han som rister sukkeret inn i denne lille esken. Det er et kinderegg, vet du. Ja, kinderegg. Hvem er det som rister? Med kattesom. Det er kinderegg. Hvem er det som rister sukkeret i denne låta her, da? Det husker jeg ikke. Er det Eddie Van Halen, eller? Ja, det er kanskje det. Ja, ja. Han spiller gitar på den andre. Ja. Den andre. Den andre. Ja, to låter. Nå ble det litt rettbeint her igjen. Ja, nå ødela vi nesten. Det er selvfølgelig ikke Eddie Van Halen som spiller på sukker i denne sangen. Du hører på radio. Radioresepsjonen på P3.
The Lionheart Brothers i radioresepsjonen med deres melodi 50 Souls and a Disco Bowl. Og da snakker vi om et forholdsvis lite diskotek, gjør vi ikke det? Jo, det gjør vi, ja. Eller i hvert fall kanskje bare diskotek med litt tidlig på kvelden når det ikke har kommet så mange. På Hallagerbakken fritidsklubb, det som jeg sognet til, som jeg nå har fått høre fra en lytter at er nedlagt for flere år tilbake, der var det plass til i hvert fall 100 mennesker på dansegulvet. Ja, var det det? Ja. Var det noen gang så fullt der? Ja da, det var ganske fullt der. Jeg dansa da selvfølgelig ikke før det var rolig dans helt på slutten. Nei. For jeg ville ikke vise frem kroppen min på den måten. Du ville gnida inn til jentene? Det ville jeg helst. Og få ereksjonen mot vulvene deres? Det var voldsomt. Men han gjorde det, det var derfor man danset, var det ikke? Ja, jo. Var det diskokule der? Det var det var en kjempestor diskokule, større enn det man vanligvis ser. Ja, faktisk. Det også, jeg husker da jeg var veldig liten, altså bare gikk i andre klasse eller noe sånt på barneskolen, dro man rett opp til Hallis etter skolen, og så kanskje man drakk en Coca-Cola. Ikke light, nei. Gjorde litt lekser, og så gikk man og dansa litt i gang. Ja. Så klokka halv tre på ettermiddagen. Det er jo tre hovedelementer når man skal starte fritidsklubb, altså fire ting som må være med. Det er en liten kiosk hvor man selv eller brus og potetgull i små poser, så er det et biljardbord, bordtennisbord og et diskotek. Ja. Og så er det også noe hemmelig rom der folk som er litt illutviklet kan gå og kline og eventuelt onanere. Og så er det også leksehjelp på fritidsklubben, det var det i hvert fall på Lagerbakken da før. Ja, det stemmer. Men det er ikke noe vanskelig å være leksehjelp, for det er jo såpass enkle lekser så unge barn får at de fleste burde klare det. Ja. Vi søder oss i leggende fritidsklubber, ass. Fy fader, ass. Hva skal ungene drive med? Nei, det blir jo bare drivende gatelangs da, så det er jo trist. Ja, det er trist. Det er morsommere å drive gatelangs da, egentlig. Det er sikkert gøyere det. Vi skal i løpet av den sendingen gjennom et par punkter. Vi skal ha for det første noen flere tips og triks snart. Og så skal vi få møte din sønn Spencer Bjørte Paul. Yep. Og så skal du, Tore, ha en parodi i dag. Ja, det skal jeg. Det er min tur i dag, og jeg har ikke helt falt ned på hvem jeg skal parodiere nå, så det er mulig for lytterne å komme med forslag hvis det er noen de ønsker å se parodier. Ikke, dette her er ikke noe, dette er ikke noe egen spalte der vi skal be om folk, altså be folk sende inn forslag til hvem som skal parodieres. Det er bare overskuddslyttere dette, altså. Det er overskuddsgreia. Mm. Hvis folk ikke har noe annet å gjøre, kan de sende et forslag til hvem du skal parodiere. Jeg kan bare gi deg et lite tips i den forbindelse, Tore, og det er å parodiere noen som har et eller annet særtrekk. Ja, for jeg tenkte veldig lenge på å parodiere Atle Hamre, men så kom jeg på at jeg har aldri hørt han prate noe særlig, og så er jeg redd for represalier. Og så er du veldig høy. Ja. Det er jo ikke Atle Hamre. Hamre er liten, ja. Han er kusk, han er. Kusk som faen, vet du. Ja. Skikkelig kusk. Ja, ikke, jeg er litt redd for Hamre, så la oss ikke snakke mer om Hamre. Nei. Ikke snakke om han engang. Ikke snakke mer om jeg Hamre. Jeg kan snakke masse om Hamre, ja. Hamre, ja. Hva må jeg si om Hamre? Ja, også... Hamre er liten, ja. Ja. Til den fengselen, eller hva er det han er? Hamre har tilstått i dag, skjønner du. Har tilstått i dag? Ja, men da er det hvertfall, da sitter han sikkert i varetekt der. Ja, men han kjenner folk. Jo, men jeg kjenner også folk. Ja, det er sant. Bjørte kjenner folk. Jeg kjenner Bjørte, blant annet. Ja. Ja. Ok. Det er supertirsdag. Det er supertirsdag! Woo! Ahoo! Ja. 1987, koder og resepsjon, hvis du har et tips eller triks. Vi skal høre Jael Naim. Dette er New Soul. Nå, akkurat nå, hører du på P3. Nei, er det sant? Er det mulig? Ja. Gjør jo hverdagen mye enklere. Hele greia, liksom. Hva skal jeg begynne å gjøre? Ja. Det er bra tips, altså. Tips og triks. Vi har fått en del henvendelser fra folk som jobber i posten etter at vi... Posten. Ikke gjør det mer. Nei, greit. Etter at vi ga tipset som kom fra en lytter om at man kan skrive altså navnet på den man skal sende brevet til i avsenderfeltet, altså på baksiden av konvolutten, for da å få sendt posten gratis. Da er det flere som har sagt, idioter! Da blir det sendt til makulering, hilsen postmannen. Dere suger. Og det er jo klart at vi tråkker på en del her. Når vi vet at det jobber 800 000 mennesker i Posten Norge, så er det naturlig at noen av dere også hører på radioresepsjonen. Dette her var ikke for å håne deres yrke på noen som helst måte, men rett og slett et tips til de av lytterne våre som er litt fattige, da, som ikke har råd til å kjøpe brymerker. Fattige korrespondenter, kan man si det sånn? Ja, kan man godt si. Ja. Kan man godt si. Jeg tenkte at den meldingen var sånn et tips i tillegg til programkritikk. Ja, vi makulerer. Men jeg må bare konvoluttene. Stille spørsmål. Makuleres virkelig disse brevene? Tenk om det er viktig brev, da. Det kan være viktig brev. Marius også skrevet her. Bra teori, men hvis det står avsender bakpå, så sendes brevet til mottaker og en spesiell type regning på manglende porto til avsender.
Ja, men det jo greit da, for okay, ja, det avsender som skal ha brevet. Ja, ikke sant? Det egentlig naturlig. Så den kjøpte jeg ikke helt. Den kjøpte jeg ikke helt. Jeg vil ta den fra et tips fra Fingerbøl. Hei, Fingerbøl. Ja, det han sier, hei gutta. Hei, sånn. Hei, Fingerbøl. Hvis man bruker en fingerbøl, regelmessig trenger den en real vask av og til, og det jeg sikker på at de aller fleste lytterne kjenner seg igjen i. Ja. Og når arbeidsdagen avsluttes, legges fingerbøllen i en pappkopp fylt med varmt vann og salu og et lite dryss med salt. Da vil din fingerbøl være pen og ren når du kommer på jobb dagen etter. Man kan også besøke rekvisitalagret, hvor man kan hente en ny fingerbøl. Men da har man jo våt fingerbøl når man kommer på jobben om morgenen, da. Ja, det er sant. Mm. Men hvis du kommer en halvtime før, da, så tørker du den på radiatoren, og så setter du i gang med daglig virke. Ja, det er kjempesmart. Det er veldig, veldig kjempesmart. Tusen takk, fingerbøl. Jeg skal ta et tips som er fra Pyroman Steinbok. Hei, Pyroman. Han skriver, eller hun, triks til de som har pipebrann, hvis det noen der ute som har pipebrann. Akkurat nå, as you speak. Ja, eller hvis du får pipebrann ved en senere anledning, også sitter på et stort kvanta med salt. Hiv grovt salt ned i pipa, da slukker du brannen. Du skal også helst ha stige. Stigen for å komme også opp og forkaste salt ned i pipa. Mm. Det er en ganske omfattende prosess da. Hvis du først har pipebrann, så regner man at folk blir ganske stresset av det. Mm. Men du kan jo også bare stable stoler opp på hverandre, så kommer du da opp til pipa. Hva det er kanskje smart å bare ha sette noe salt, en sekk med salt på taket ved siden av pipa, og bare ha det stående der. Jeg tenkte rett og slett at kanskje man kan ha en trakt som man installerer over pipa, med en liten korki som er festet til en hyssing. Og hvis du får pipebrann, så bare napper du i husingen, så renner det salt ned i pipa. Enda bedre. En av de mest praktisk anlagte menneskene jeg vet om. Ja. Tusen takk. Bjørte, hva... Det var Tore, jeg har ikke data, jeg, så nei, Tore data, tog egentlig tips. Så du vil ikke ligge i fanget til Tore og lese hans... ikke lenger nå, nei. Nei vel? Ta et tips du, Steina. Vi får inn ganske mange tips av denne typen, og det er et taco-tips igjen. Bare beklage til dere som er lei av taco-tips. Men uansett, så er det flere som har skrevet når de skal lage taco, at de tar og blander sånn alle ingrediensene. Fordi det gjør det hurtigere å spise taco, ikke sant? Man tar bare alt taco-skjell, knuser det, guacamole, løk, ost, oliven, alt, mæler sammen i en bolle, og så spiser man det med skje. Ja. Men, det står der, da går tacospisingen mye raskere, da blir det taco-effektivitet, meats, stavmikser, ja, bla bla. Mm-hmm. Men jeg mener jo at det er noe med kosen. Ja. Det er kosen, ikke sant? Ta litt av den, og litt av den oppi der, og så lager man sin egen lille porsjon. Mm. Jeg er helt enig, og så er det noen som har skrevet inn her også sagt at de synes det er stress med taco, for det blir så mye oppvask. Ja. Men du trenger jo ikke alltid, men dette handler også om kos selvfølgelig, for du trenger jo ikke alltid hive ingrediensene opp i små skåler. Du kan jo bare ha maisen, for eksempel, i maisboksen, ja, eller, og så videre, og så videre. Eventuelt så kan man lage noe keramikk som passer til maisboks, og så kan man putte maisboksen opp i denne keramikken som du maler da, og steker på 2000 grader. Mm. Altså ikke med mais i, selvfølgelig. Nei, men du lager en dekorasjon da, som du bare putter maisboksen opp i, så den blir en kledelig å ha på bordet. Fy sånn, i dag har du fantastisk mange gode tips. Hatt ferie, vet du. Ja. Du er tom, Tore? Neida, jeg er ikke det. Men jeg har fått en del tilbakemeldinger på dette med å spise bakepulver for å oppnå en slags effekt av å bruke anabole steroider. Ja. Det skal fungere på samme måten. Og man sier her at man kommer til å kaste opp, få feber og bli kvalm. Man blir jo først kvalm, og så kaster man opp. Mm. Så det skal bli ordentlig spennende i morgen. Jeg tror jeg kommer til å stryke dette bakepulver på handlelisten min i dag. For... Ja. Ok, så du kjøper ikke bakepulver? Nei, jeg kommer ikke til å kjøpe det, for jeg orker ikke å bli kvalm og spy og... Nei, til en del så har du drukket din egen urin på din egen 40-årsdag direkte på Norsk Radio. Så jo. Det er enig at du skal få lov å stå over akkurat den ene gangen. Takk skal du ha. Mm. Vi skal ta et her fra Eivind, en liten triks. Unnskyld. Hei, Eivind. Kjempefint. Om du har lite ketchup igjen i en ketchupflaske, dette er veldig enkelt og greit, bland litt vann og rist. Mm. Og en liten PS også her, under denne posten. Mm-hmm. Ikke ta så mye vann i. Nei. Så får du jo altså, ketchupsaft, og det vil du ikke ha. Bytt vann ut med creme fraiche og rist. Ja, for det mildere ketchup, kanskje. Ja. Det er jo et tips som man tar med seg videre inn på badet, det der. Når man har lite igjen i dispensershoppen sin, så fyller man også med litt vann, og da kan man liksom bruke slanten igjen som er der. Kan man gjøre det med tannkrem også? Ja da. Kan man gjøre det med hudprodukter? Kan du gjøre det med tannkrem? Ja da. Du blander litt vann opp i tannkrem, og så rister du? Man rister ganske lenge, for det er vanskelig å blande. Det er vanskelig å blande, ja. Bruk paraffin. Ja, ja.
Ikke svelg. Jeg tror det virker sånn på dere i hvert fall, som om denne tips- og triksspalten er over for i dag, for dere har mistet litt futten. For vår del var den over for mange tips siden. Oh, ja. Hvor mange tips siden da? 2-3 tips siden. Ok. Ja, men da tror jeg vi setter punktum, ja. Vi benytter anledningen til å si tusen takk for alle som har sendt inn og bidratt, og vi leser alle e-poster og sms'er, så dette har vært en glede. Og håper det har vært det for dere også. Godt sagt. Vi skal høre Foo Fighters med en av deres... Aller beste. Ja, det vil vi vel påstå. Fortsatt det, ja. Vi skal se dem på Norwegian Wood til sommeren. Åh, det gleder meg. Dette her er Everlong, mine damer og herrer, i radioresepsjonen på NRK P3. Dette er P3. Name! Med låta Hand Me Down. Heter den? Ja, det er noen som har foreslått at Tore kan parodiere Name. Men det har allerede blitt gjort i den programposten. Ja, det var en veldig god parodi også. Selv om du fikk lunkne tilbakemeldinger fra dere lyttere, så var det faktisk Name tatt på kornet. Ja. Vi vil komme en liten kontrabeskjed her til dere som har lyst til å prøve dette bakepulvertrikset. Altså spise en teskje bakepulver en time før man skal gjøre fysisk arbeid. Så tror jeg det var et tulletriks. Det var humor. Ja, for det er flere lyttere som har reagert på det og sendt sms'er og sagt «Haha, dere kommer til å spise noen griser hvis dere kjører dere bakepulver». Så vi oppfordrer ingen til å prøve bakepulvertrikset. Eller vi oppfordrer ingen... og gjøre det hvis dere ikke filmer det og legger det på YouTube da, selvfølgelig. Mm. For det er veldig populært. Det har blitt mer og mer populært. Mm, og gjør sånne ting som det. Mm. Vi kunne rett og slett ødelagt humoren i programmet hvis du hadde gjort dette i morgen. Jeg tror ikke noen ville ødelagt humoren i programmet med det, Fenn. Tror du ikke? Nei, det tror jeg faktisk ikke. Hvis du hadde sittet og spydd her i to timer mellom 10 og 12, tror du hvis ikke... Hvis en av oss hadde gjort det? Kan vi ikke si at den som får sjokk i dag må spise en teskje med bakpulver i morgen? Nei, det går jeg ikke med på. Ok, så det er en negativ respons. En pakke med bakpulver? Nei, jeg har ikke sagt en pakke, dessuten kommer det i boks. Så... Nei, det kommer i pakke. Kommer det i pakke nå? Det kommer i boks. Kommer det en rund boks, cylinderformet boks, på en 7-8 centimeter høyt? Det er stjert en gang. Jeg har stjert bakpulver en gang, jeg. Nei, det er ikke sant. Når du gjorde det da? På AFAK og på Asperu. AFAK mat, tenker du på? Ja, stjerte det. Hvorfor gjør du det? Vi stjerte alt mulig, og så leier jeg å stjerte godteri og sneakers og sånn, så vi stjerte bakpulver. Det var en ny utfordring, da, for det var litt større enn for eksempel bugg. Mm. Ja. For de som ikke husker AFAK, så er det altså navnet det fikk etter Asperu mat. Ja. Det heter først Asperu mat, og så ble det AFAK. Det var strengt tatt Asperu mat jeg stjal det fra, ikke AFAK. Akkurat. Mm. Ber du om tilgivelse? Ja. Nei, det gjør jeg ikke. Han kjøper mannen på Aspromat, han tjente så bra penger, og han stakk av fra hele konsernet, og med masse penger i lomma. Men mye vanskeligere å gjemme en boks med bakepulver på kroppen enn en bugg, altså. Ja, helt klart. Ja. Verdt å nevne er at innehaveren av AFAK, altså som tok over et Aspromat, han er nå stortingsrepresentant for Høyre. Er det sant? Ja da. Husker du hva han heter? Jeg husker dessverre ikke hva han heter. Han er pakistaner, ikke? Han har pakistansk opprinnelse i hvert fall. Ja, han kommer fra Pakistan, kan man vel si. Han drev AFAK altså i mange år. Tenk deg det. Vi kjenner en stortingsrepresentant for Høyre. Ja, mer eller mindre. Han kunne også et veldig morsomt triks, som det er faktisk til tips- og triksspalten. Beklager at det kommer så sent. Det er greit. Det er at han tok en 1,5 liter flaske med cola, og slapp den i bakken fra, la oss si, skulderhøyde. Så spratt den rett opp i hånda hans igjen. Nei! Fy, er det sant? Men det ble jo mye kulsyre som boblet opp der. Han satt den bakerst i kassa igjen. Og ja, for at den skulle roe seg. Det var faktisk ikke så høy omsetning på AFAK som det var på Aspromat. Men colaen gikk ikke ut på dato, sånn som mange steder. Nei. Ja, dette var... Men det er et morsomt triks, altså. Ikke vær redd for det. Med plastflaske så spretter den rett opp igjen. Det er ikke noe farlig. Halvannen liter, altså. Kanskje vi skal gjøre det på sendingen i morgen? Vi kan ikke gjøre det. Det blir så Jack jeg sagt det. Ja, det blir sykt. Ja, det blir det. Har du bestemt deg for hvem du skal parodere, Tore? For å være helt ærlig, så ja, det har jeg. Du har det. Skal jeg si det nå, eller skal jeg spare det senere? Spare litt. Jeg tror du skal spare det, for jeg tror folk kommer til å få en nedtur. Ja, det tror jeg, bortsett fra en lytter som har foreslått det. Å ja, han blir glad. Jeg håper det. Han. Han blir glad. Ok, da sparer vi det. Dette er fremtidsreklame, eller reklame for fremtiden, nemlig at vi ikke sier hvem du skal parodere, sånn at folk må høre på en halvtime til. Det er trikser på radioskolen. Vi har lært det. Jeg skal høre Surfer Rosa. Dette er Open Your Eyes. 3 Dette er P3. Ja, hallo, det er Bjarte. Hei, far! Det er spennende å kjøre.
Kjøstheim, jeg vet ikke om du husker meg. Jeg er resultat av en tilfeldig ejakulasjon du hadde i fylla for cirka 15 år siden. Synd for meg, synd for deg, så skjedde denne tilfeldige utblåsningen av sperma inn i fødekanalen til mor mi, og resultatet ble meg, Spencer Kjøstheim. Så ironisk, tusen takk skal du ha, far. Hei, Spencer. Hvordan går det med deg? Så ironisk interessert du er i meg og mitt liv her i Aljehora-byen. Hvis du hadde vært så interessert i meg og mitt, så hørte du at du ringte meg en gang i banen. Ja, men kjære deg, du ringer jo meg hele tiden. Ja. Ja, så du har overlevd påsken, skjønner jeg. Det var bare så vidt farlig affære. Jesu Kristi bortgang og oppstandelse med hasjpiller, kniv og et bootleg-opptak med My Chemical Romance sin siste konsert i New York. Jeg mistet så mye blod, far, at jeg har fått blodoverføring 3 ganger på legevakter i løpet av påsken i tiden, far. På grunn av selvskadingen? Ja, far, på grunn av selvskadingen. Det er jo rekord i klassen. Paul Olav hadde den forrige rekorden. Han måtte få blodoverføring 2 ganger i løpet av romhjulet. Er du stolt av deg, far? Jeg er best i klassen i Norge. Jeg har rekorden i flest blodoverføringer i løpet av en høytid, far. Herregud, skal jeg liksom være stolt over at sønnen min skader seg så mye at han var på legevakten 3 ganger i løpet av påsken? Hva sier mor i? Hun kan se hva faen hun vil, far, for hun vet ingenting. Noe som er typisk for dagens foreldregenerasjon. Jeg bruker nemlig long sleep jumper, så hun ser ikke arr. Dessuten er kjøleskading en viktig del av emokulturen, som er den regjerende ungdomskulturen for tiden, hvis du ikke visste det. Når verden er så ille og opplever så vond, så er fysisk smerte den eneste måten å glemme den på, far. Men det skjønner vel ikke du, din ignorante idiot? Åh, de der emo-greiene dine, Spencer, synes jeg er noe forbannet tull. Kan du ikke heller begynne å spille fotball, eller drive med data, eller hva som helst annet? Trange drainpipes, farge håret mitt lilla slash sort, og lytte til MCR og ha et ironisk forhold til livet generelt. Ja, greit det, Spencer. Men har du gjort noe koselig da i påsken? Åh, er det, far. Jeg og Sortebil, Carlo og Devil Child blåste egg og malte dem hos Kønt Erika på i påskaften. Ja, men det var jo hyggelig. Ja, vi skar eggene ut av vaginaen på høna med bobbykniven jeg fikk av deg til bursdagen min, og så malte vi dem med blod og skar strupen av høna. Det er det gøyeste jeg har sett. Blodet spruta ut i alle kanter, far. Og jeg fikk høneblod og fjør i håret og i munnen. Og etterpå lagde vi blodomelett med hønekjøtt. Det var spesielt, men alle ble mette. Asj, Spencer. Asj, selvfølgelig. Jeg hater deg. Send penger, så skal jeg ikke fortelle politimyndigheten at du analvoldtok meg som barn. Spencer, nå skal du bare passe deg. Du vet like godt som meg at jeg aldri har gjort noe som helst med deg. Ja, jeg vet det, men politiet vet ikke det, far. Jeg husker alt. Faren min, Bjarte Kjøstheim, han penetrerte meg med en rekke anledninger da jeg var liten. Jeg husker det nå. Ok, hvor mye? Bare 3000, far. Takk for at du er så glad i meg. Ha det, Spencer. Ha det, kukskall. Kukskall kan du være selv. Ha det. Ha det. 3, 3, 3. Dette er 3, 3, 3. Du hører på 3, 3. Supertirsdag! I radioresepsjonen på P3, og det var selvsagt Guns N' Roses og Paradise City her i radioresepsjonen på P3. Det her er jo også kjenningsmusikken til Burnout Paradise, som er et PlayStation 3-spill. Australsk PlayStation 3-spill? Nei. Hvorfor var det? Burnout Paradise, som du kalte det. Good night, mate. Burnout Paradise. Nei, det er en veldig morsomt spill. Ja, men jeg merker at når jeg har spilt spill noen ganger, så har jeg begynner å bli mer og mer lei av denne sangen Paradise City. Ja, det er litt dumt. Ja. Det er akkurat som å bruke altså en sang som du liker veldig godt, som ringetone, eller som alarmtone når du skal stå på morgenen. For eksempel Come My, du skjønner Mille, som er en nydelig melodi. Ja, eller andre sanger. Altså, alle sanger som man liker godt, ikke bruk det som ringelyd om morgenen, for da blir du jævla lei. Men hva handler det spillet om? Hva det handler om? Det handler om bilkjøring. Ok, bilkjøring, ja. Du skal snart... Hvor skal du kjøre henne? Du kjører rundt i Paradise City. Det heter Paradise City. Ja, da er det ikke så rart at du bruker den sangen. Nei, det er veldig lurt. Jeg lurer på hva som kom først. Jeg vil gjerne få lov å fortelle om at jeg har bestemt meg for hvem jeg skal parodiere. Til oss eller til lytterne? Hva sa du? Hvem er det du skal fortelle det til? Jeg skal fortelle det til dere og lytterne samtidig. Dere vet jo litt grann fra før. Det er en person som... Vi kommer til å spille overrasket. Espen har foreslått, og vi har snakket om det tidligere, for jeg skal parodiere filmanmelderen i P2,
Einar Guldvåg Stålesen. Og det er, ja, det er, jeg synes det er kontroversielt, fordi for våre lyttere, og for, hva skal jeg si, den norske befolkningen generelt, så er han ikke så veldig, veldig kjent, denne, hva heter han, Guldvåg? Einar Guldvåg Stålesen, han er født i Flekkefjord i 1946. Ja, han er ikke så veldig kjent, han er kjent for de som hører på P2 jevnlig, og som vi alle vet, så er ikke det så fryktelig mange, dessverre. Jeg kan jo vise til, sånn som man ofte gjør her i P3, for man er ikke så nøye på kilder og informasjon, at han får 919 treff på Google. Til gjengjeld så får jeg 1140, Bjørte får 1500, og du får nærmere 2000 stander. Jeg får 3000, 3000, 3000. Over 3000. Da må vi sjekke kildene her, altså. Ja, det er det jeg sier, vi er ikke så nøye på det. Nei, men jeg sjekket det selv. Ja, det er bra. Ja. Han får 919, og han har fått Kristiansands kinopris, men mye av grunnen til det er nok fordi at han selv er fra Kristiansand, og det er vel ingen andre Kristiansand som driver med noe som helst som har med filmer. Men jeg bare lurer på, tror du at det er gøy for lytterne å høre en parodi på en fyr som de ikke vet hvem er? Nei, men noen ganger så må man bare la noen referanser ligge. Altså, alle kan ikke kjenne til Einar Guldvåg Stålesen, men noen gjør det, og det gjør Espen, som har foreslått det blant annet, og da kan jeg glede han. Det er en nålestiksglede, som jeg kaller det. Nålestiksglede, ja, men dette kan jo også være en sånn en fremtidsreklame, eller reklame for fremtiden, eventuelt en indirekte reklame for P2, for når våre lytter får høre din regne med glittrende parodi, så vil de bli nysgjerrige. Jeg skal hjemme gå inn på P2 og høre på. Og dette er en helt spesiell teknikk som komikere bruker i ny og ned, og det er å parodiere noen, og så får man høre den ekte senere, og da kommer latteren. Da, jeg hørte Tore Sagen i radioresepsjonen for 2 uker siden, nå hører jeg på P2. Guldvåg. Einar Guldvåg Stålesen, født i Flekkefjord i 1946. Han har en veldig, hva skal jeg si, en veldig, stemmen hans er veldig lett gjenkjennelig. Ja, han har en meget karakteristisk måte å snakke på radio på. Jeg aner ikke om han gjør det i virkeligheten. Det kan han snakke helt annerledes. Er det han som har sånn... Det er ikke han som har kosseri i Dagsnytt 18? Han er kosseriaktig i måten han prater på, men han anmelder kun film. Og jeg tror at favorittskuespillerinnen hans er Keira Knightley. Jeg innbyr meg at han snakker om henne hele tiden. Ok, vi skal snart få høre en parodi som vi i dag ikke vet om er god eller ikke. Neida. Hvis man ikke har hørt denne gull Einar Guldvåg Stålesen. Ok. Fikk kinoprisen. Ja, det er greit. Har han dialekt? Han har dialekt, han er fra Kristiansand. Heldigvis har han dialekt. Han er vel egentlig på avflekken, jo. Skal høre Kent, vi? Dette her er Generation X i radioresepsjonen på Dette er radioresepsjonen. Ja, nå skal jeg se et øyeblikk. Radioresepsjonen på P3. Mot normal. Det er akkurat som å høre ham. Hey, jeg må bruke linkene klart. Må, du helt lik henne. Jeg blir trist som faen. Radioresepsjons parodispalte. Det er en som har dratt kjensel på dagens parodigjest her i radioresepsjonen, nemlig Vibeke, som skriver Jeg vet hvem han er. Det er koselig å ha deg her, Einar Guldvåg Stålesen. Velkommen til radioresepsjonen. Tusen takk for det. Du jobber som filmanmelder, du, i kanalen P2, som kanskje ikke alle har hørt om. Jeg kaller det selv for filmkritiker, og det er fordi at anmelder er et belastet begrep. Hvorfor det? Fordi man har politianmeldelse, for eksempel. Ja, akkurat. Er du i slekt med Gunnar Stålsen? Hører du har dialekt? Gunnar Stålsen har også dialekt, men han er fra Bergen. Det er broren min. Lillebroren, han er født i Flekkefjord i 1947. Lille Gunnar? Ja. Han kom til verden en vårdag i april. Det er akkurat. Men det er jo spennende å høre, hva er din favorittfilm og hvorfor? Det går ikke an å svare på det. Min favorittfilm er King Arthur. Hvorfor det? Fordi Keira Knightley spiller inn. Du er glad i Keira Knightley? Keira Knightley er veldig dyktig, fordi hun har en måte å uttrykke seg på som man kan kjenne seg igjen i. Men du synes hun er litt fin også? Ja. Er det andre grunner til at du liker Keira Knightley? Hun har
rumpeballene så høyt opp på ryggen. Åja. Ja, det liker jeg. Det har ikke jeg tenkt på før. Jeg tror aldri jeg setter opp på ballene. Så... Nei, jeg har ikke heller tenkt på det. Har du sett det, Børte? Nei. Så jeg tenker at hun er en voksen dame, men hun virker som hun er en liten jente, og jeg elsker små jenter. Oh, ja. Du er glad i små jenter, da? Ja. Men altså, ikke under seksuell lavalder? Jo. Åja, oh, ok. Men på film, på film. Ja, på film, ja. De må være på lærrette. Ikke, altså, på, ikke på fanget? Nei. På lærrette, på fanget. Men ikke i virkeligheten akkurat. Eller ikke i RL, som det heter på chattespråket. Men du, filmanmelder i P2, Einar Gullvåg Stålsen, hvilken film vil du anbefale som går på kino nå om dagen? Nå vil jeg anbefale No Country for Old Men, fordi han er en god film, men også fordi at det er så lite sex i han. Ja, det er ikke mye sex i den. Nei. Nei, da skal jeg, tror jeg vi skal si tusen takk. Men jeg liker sexfilm også. En pornofilm? Er det den beste pornofilmen som går på internett om dagen? Den beste pornofilmen er, det husker hva navnet på han er, men det er i hvert fall en mann i brandmannkostyme som akkurat tar en jente bakifra. Er det? Bare en, det er en til en. En til en er det jeg liker. Tusen takk for at du kom, filmanmelder P2, Einar Gullvåg Stålsen. Og jeg kommer tilbake når som helst, hvis det skulle være aktuelt. Akkurat. Kjempebrått. Jeg er klar. Ja, det ligner jo, da. Ja, det ligner. Ja, det ligner. Nei, du klapper selv. Se. For at det skal høres ut som det er flere. Ja, det gjør jo det. Høres ut som det er tre i stedet for to. Ja, jeg synes det gikk veldig bra. Det synes jeg også. Jeg synes det var imponerende. Det ligner langt, langt på vei dette her. Ternekast, Bjørte? Ja, en, jeg lover å gi svak. Ja, ja, selvfølgelig. Svak sekser. Ja. Svak sekser? Jeg gir nok en treer på grunn av at det er så få som vet hvor man er. Ok. Det er greit. Ja, det er greit. Takk skal du ha, Tore. Bare hyggelig. Ha det. Ha det. Dette er radioresepsjonen. Ja, nå skal jeg se et øyeblikk. Radioresepsjonen på P3. Nelly Furtado, 8 barn og fortsatt stram i kroppen. Nei, det var det. Det var veldig sexistisk. Neida, hun har flere barn da. Men mange barn, altså mer enn man skulle tro da, når man ser henne danse med magen bar. Ja. Man, det er ikke noen keisersnitt der, for å si det sånn. Hun har rumpeballene veldig høyt oppe på ryggen. Det liker jo han, filmanmelderen din P2, ja. Einar Gullvåg Stålsen. Gullvåg. Hæ? Gullvåg. Ja, hva sa jeg? Så Gullvåg. Ja, Gullvåg. Han kom fra Flekkefjord, men... Nok om dem! Ja! Vi benytter anledningen til å takke for alle e-poster og sms'er som har kommet inn i dag. Avslutter som vanlig med sjokkmaskinen. Den som får den i dag blir skutt med softgun MP5-en. Ah! Yes! Tore Vikken! Tore! Eller Einar Gullvåg Stålsen, som du også blir kalt noen ganger. Ja, han er henne jeg paroderer, han. Ja, du har nye tighte jeans kjøpt i The Big Apple. Ja, det stemmer. Er det stående verst? Nei, men de fikk et rart mønster etter at jeg vasket de selv. Billig da. Hva, hvilke merker er det? Vet ikke. Jeg venter litt, jeg får gjøre det verre. Se, du gruer deg. Se, du knyter deg, Dore. Du knyter deg. Oi, oi, oi. Å, det er nylada, nylada batterier. Nylada batterier. Veldig trange bukser. For anledningen. Ja, ja, ja. Vi runder av. Last ned podcasten vår. Gå inn på nrk.no/podcast og begynn å abonnere på vår RSS-fil. Dette er teknisk, men du kan også gå inn i iTunes og trykke på subscribe under vår podcast. Da. Dette skal være rimelig enkelt for den gjennomsnittlige tekniske nordmann. Dette er teknisk. Det er litt teknisk, faktisk. Det er litt teknisk. Mm. Morra mi hadde ikke klart det. Nei, vel. Vi runder av med Sivert Høyheim og The Volunteers. Dette er Into the Sea. Men vi kommer tilbake med en ny episode i morgen. Det gjør vi. Etter oss, Kenneth Torkil. Ha det bra, da. Ha det bra, da. Ha det bra, da. Dette er...